Så det rører ved mitt hjerte. Jeg heter jo, som mange av dere sikkert vet, Remi André Hårnes, og som du også har fått med deg, er opprinnelig fra Bergen. Og vi driver et misjonsarbeid som heter Tilbake til de gamle stier. Jeg har grunnlagt dette sammen med min kone, og vi reiser rundt omkring i hele Norge og også i andre deler av verden og forkynner evangeliet. Men ikke bare evangeliet, vi forkynner også hele Guds ord. For vi tror at det er et presserende behov for at mennesker i vår tid får høre hele Guds frelsesråd. Og det var jo det Paulus sa til menigheten i Efesus: jeg har ikke holdt noen ting tilbake, men jeg har forkynt dere hele Guds råd til frelse. Og det er så viktig for oss kristne i vår tid at våre liv blir fundamentert på Guds ord. For Jesus sa jo det, at den som hører og gjør etter mine ord, jeg skal vise dere hvem han er lik. Og så kommer han med dette bildet av en mann som bygger sitt hus på et fjell. Så Guds ord for oss, det er et fjell. Og derfor er det så viktig at hele Guds råd til frelse legges fram. Så det er en hjertesak for oss i Tilbake til de gamle stier. Og Tilbake til de gamle stier består jo ikke bare av meg og min kone, men vi har etter hvert fått et større medarbeiderteam. Så Tilbake til de gamle stier er nå blitt en større bevegelse i så måte, og det er fantastisk med de medarbeidere som Gud har sendt oss. Og uttrykket «tilbake til de gamle stier», det finner du i Jeremia 6,16, hvor profeten kaller på folket i en tid med frafall i sørrike Juda, like før Babylon inntar Jerusalem, og hvor profeten kaller folket tilbake til de gamle stiene. For oss som lever i dag, så blir de gamle stier apostelets gjerninger, og vi tror utifra Guds ords åpenbarelse at vi lever i en tid hvor Gud vil restaurere og gjenopprette det samme evangelium som de første kristne forkynte, og med den samme overnaturlige dimensjonen som attesterer og vitner om evangeliets autentisitet. Er det noen som er enig i det? Amen. Et evangelium som kommer med ånds- og med kraftsbevis. Et evangelium der de syke blir helbredet, og der de undertrykte blir satt i frihet. Og jeg må si til Guds ære, vi opplever fantastiske ting i Norge og ellers i verden der vi reiser, hvor Gud berører mennesker og setter mennesker i frihet og helbreder. Og det er fantastisk, og det gir vi Gud all ære for. Så jeg har tatt med meg noen nyhetsbrev. De ser sånn ut, og de ligger rett bak på et av de første bordene i matsalen. Og de er helt gratis, så ta gjerne med deg etter hvert eksemplar når du går etterpå, hvis du har lyst til å lese litt om det vi driver med. Og så har jeg lyst til, før vi går til Guds ord, bare si litt om hvordan jeg ble frelst. Geir spurte meg om det, og jeg har gitt han et løfte om det. Men jeg hadde tenkt å gjøre det uansett. Så det er ikke bare hans skyld. Jeg har jo vokst opp i Bergen, og jeg vokste ikke opp i noe kristent hjem. Hadde en ganske tøff oppvekst på mange måter. Selv om jeg hadde en mamma som jeg er veldig glad i, og som gjorde sitt beste, så var det allikevel ting som var utfordrende og tøft for meg i oppveksten. Og det gjorde sitt til at jeg kom ut i et feil liv tidlig i ungdommen. Og det var nok også en kombinasjon av at jeg ikke forsto meningen med livet. Altså, jeg klarte bare ikke å fatte liksom at livet ikke hadde noe mer å tilby enn at jeg skulle ta meg en utdannelse, og så skulle jeg få meg en jobb,
Og så skulle jeg ta opp et lån, og så skulle jeg bruke største del av livet på å nedbetale det lånet. Og så var det en kort pensjonstilværelse, og så døde jeg, og så var alt over. Nå er livet mer enn det, ikke misforstå meg. Men det er liksom sånn veldig kort skissert hvordan livet er for folk borte fra Gud. Og jeg tenkte for meg selv at hvis det er alt livet har å tilby, så har jeg ikke lyst til å leve et sånt liv. Og selvfølgelig, det var kombinert med sår jeg hadde på innsiden. Men dette førte meg ut i et kriminelt liv, hvor jeg begynte å feste veldig hardt, eksperimentere med rus, narkotika, og begynte etter hvert å selge større mengder med narkotika og finansierte mitt festeliv på det viset. Og fikk en identitet i disse miljøene og kom liksom ganske høyt opp på rangstigen i rusmiljøet i Bergen. Og følte liksom at jeg var noen ting, og at livet hadde en mening. Men det hadde jo selvfølgelig ikke det. Og sånn holdt jeg på i mange år. Jeg hadde en fasade. Du kunne ikke se på meg at jeg var rusavhengig, at jeg festet hardt. For jeg så bra ut. Og dette vedvarte i mange år. Men så etter hvert så mistet jeg kontroll fullstendig. Og jeg ble en skikkelig tung rusmisbruker. Faktisk. Jeg satt med sprøyten i armen og injiserte heroin. Og jeg vet, du kan ikke se det på meg i dag. Jeg sier ikke det at jeg er så voldsomt flott å se på, men jeg vet at det ikke går an å se det. Og det er til Guds ære. Amen. Og jeg priser Gud for det, og jeg er så takknemlig for at jeg ikke har noen men av det livet som jeg før har levd, hverken psykisk eller fysisk. For det er mange som har det. Så jeg tar ikke det for gitt, men jeg gir Gud ære for at han har restaurert meg. Priset være Gud. Så jeg mistet kontrollen fullstendig. Og i flere år så drev jeg på med dette type misbruk, med sprøyter og sånne ting. Og det var bare mørkt. Og ting gikk bare nedover og nedover, og det så ut som at min skjebne var at jeg skulle leve sånn eller dø ved en overdose. Og det kunne faktisk ha skjedd, for jeg hadde flere overdoser. Og det var på et tidspunkt i denne perioden at når jeg våknet opp fra overdoser, at jeg faktisk begynte å grunne over livets mer dypere filosofiske eller eksistensielle spørsmål. Jeg husker det som om det var i går, når jeg begynte å tenke over evighetsspørsmålet, livets opprinnelse, livets tilblivelse, etc., etc. Og jeg tenkte på sånne ting som, hvor kommer jeg ifra? Finnes det en Gud? Hvem har skapt alle ting? Hva skjer etter døden? Er det noe mer? Finnes det en evighet? Og så videre. Og jeg må si at jeg begynte å bli redd for livet etter døden, hvis det var slik at det var en fortapelse. Og dette førte meg på en reise hvor jeg søkte etter svar, og jeg fant ikke noe svar i religionene. Og når jeg har sagt det, så må jeg bare få lov til å understreke, så ikke du misforstår. Jesus er ingen religion, men han er en person, og det er en relasjon til ham som er den store vesensforskjellen. Og selv om vi kaller kristendom for en religion, så er det på et vis misvisende, for det er en relasjon med en person som lever i dag. Han er oppstanden, og han er genuint interessert i relasjon og fellesskap med meg og med deg. Halleluja. Det er den store, store vesensforskjellen fra kristendom og alle andre religioner i verden. Det er noe som er levende. Det er et fellesskap. Det er noe intimt. Priset være Gud. Men det forsto jeg ikke på dette tidspunktet. Så jeg tenkte at religion har ikke lyst til å ha noen ting med å gjøre. Og dessverre så kom jeg inn i det okkulte miljøet i stedet for. Først var det med New Age. Deretter bevegde det seg mer i okkultismens retning. Og okkultisme er jo et vidt begrep i så måte, men det beskriver jo
åndsutøvelser hvor man påkaller den åndelige verden gjennom forskjellige medium, gjennom forskjellige ritualer, seremonier og lignende, for å få del i skjult kunnskap og så videre. Og det var dette jeg søkte inn i, og der oppdaget jeg at det er mer mellom himmel og jord enn det vitenskapen definerer som tid, rom og materie. Jeg så åndsvesener manifestere seg, og til å begynne med så var det ekstremt forlokkende og spennende. Og jeg tenkte liksom, wow, dette vil jeg vite mer av. Du forstår, jeg var ingen ateist tidligere i livet, men per definisjon så var jeg en agnostiker. Altså, en ateist vil jo innbitt fornekte at det finnes en Gud, mens en agnostiker, til forskjell fra ateisten, er i et ingenmannsland. Altså, man har et uavklart forhold til Guds eksistens, og har ikke så veldig mye interesse for det. Der var jeg. Men når jeg så den åndelige verden framfor mine øyne, så raknet hele den agnostiske tilværelsen min. Og jeg visste at det er mer mellom himmel og jord enn det en kan lukte, det en kan se, det en kan høre, det en kan berøre. Altså, det finnes en immateriell eller metafysisk, en åndelig verden. Og dette ble jeg konfrontert med. Og i flere år så søkte jeg inn i disse miljøene og synes det var spennende, synes det var utrolig interessant. Men ettersom tiden gikk, så endret ting karakter. Og jeg forsto, uten at jeg skal gå inn i detaljer på dette, at det jeg var kommet i kontakt med ikke ville meg godt. For manifestasjonene ble etter hvert destruktive, ble skremmende, og jeg skjønte bare enkelt fortalt at jeg har kommet i kontakt med ondskapen selv. Og dette her høres litt merkelig ut, men sånn var det. Jeg forsto at djevelen er virkelig. Det er han jeg er i kontakt med. Og samtidig forsto jeg at hvis djevelen er virkelig, da er Gud virkelig. Og hvis Gud er virkelig, så må det bety at Jesus er virkelig. Og dette var ikke noe som jeg liksom kom frem til i mitt fantastiske intellekt. Men jeg vet i dag i et retrospektivt lys at det var Guds hellige ånd som var begynt å dra på meg i det mørke jeg befant meg i. For hva sier Skriften? Ingen kan komme til Sønnen uten at Faderen drar ham. Du som er her i dag, hvis du er født på ny, eller du som lytter der ute, så ikke det er din fortjeneste. For det var Gud som søkte oss alle først ved den hellige ånd. Det er han som begynte å dra på oss, slik at vi en dag fikk lov til å bøye våre kne ved Golgata. Ære til ham alene for det. Amen. Hør du hva jeg sier? Det er han som har dratt på oss alle. Priset være Gud. Og det var det som var begynt å skje med meg i dette mørket jeg befant meg i. Gud var begynt å dra på meg. Derfor fikk jeg en intellektuell overbevisning. Jesus er Guds sønn. Og det igjen førte meg på en reise hvor jeg ville finne ut hvem Gud var. Og jeg husker spesielt en opplevelse jeg hadde i Bergen sentrum i denne tidsperioden, hvor det var en enorm dragkamp mellom mørke og lys i mitt liv. For samtidig som jeg fikk fatt på en bibel, samtidig som jeg ønsket å lære eller ønsket å finne ut hvem Gud var, så fortsatte jeg å ruse meg. Jeg fortsatte å praktisere min okkultisme. Derav en dragkamp mellom mørke og lys. Men i denne perioden så husker jeg en dag jeg var i Bergen sentrum. Har du vært i Bergen sentrum? Det var ytterst få av dere, så dere har gått glipp av noe stort. Du vet, når jeg er rundt omkring, så pleier jeg å si at hvis ikke du har vært i Bergen, så er det noe du må gjøre før Jesus kommer. For det at Bergen, det er ikke en hvilken som helst by.
For det er nemlig byen under de syv fjell. Og det er to andre byer, så vidt meg bekjent, som er byen under de syv fjell, og det er byen Roma og Washington D.C. og så Bergen. Så vi er et godt selskap. Det er noen som sier at Jerusalem også er byen under de syv fjell, men det kan ikke stemme helt, for Jerusalem ligger jo selv på et fjell, så kanskje den er omgitt av syv fjell, men det er ikke under de syv fjell. Uansett, Bergen er et godt selskap i så måte, så det er et syn for livet. Neida. Men i hvert fall, hvis du har vært i Bergen, så på festplassen midt i Bergen sentrum, det er en stor åpen plass, der befant jeg meg en kveld sammen med en venninne fra den tiden. Og det var sent på kveld, det var mørkt ute, og vi drev og diskuterte der. Og vi var sinte, for å si det sånn. Og jeg husker at jeg etter hvert observerte at det var noen som iakttok oss på avstand. Nærmere sagt, han iakttok meg, for når jeg snudde meg slik som dette, så jeg en høyreist, mørkhudet mann, som hadde blikket utelukkende låst på meg. Og han var på et vis helt minusløs i ansiktet. Altså, han smilte ikke, og ansiktsuttrykket hans var fryst. Og han hadde blikket, som sagt, festet på meg. Og jeg reagerte på dette, men snudde meg vekk og tenkte ikke noe videre over det. Og så etter en stund så kommer han bort til oss med blikket fortsatt festet på meg, og han sier følgende på engelsk: "Son, you are in great danger. Repent and come home." Hvilket betyr: "Sønn, du er i stor fare. Omvend deg og kom hjem." Her var det flere ting som skjedde i denne mannen på det tidspunktet. For det første, jeg hadde aldri hørt ordet repent, så jeg kunne ikke relatere til det. Og det at han sa at jeg var i stor fare, var ekstremt provoserende. Fordi at i det miljøet som jeg var i, så hvis du viser svakhet, så er du et lett bytte for omgivelsene. Så du er nødt til å ha liksom, du forstår hva jeg mener. Så jeg ble så sint, og jeg bare ba han om å ryke og reise. Og han forsvant, og kort tid etterpå så kommer han tilbake, og det samme scenario gjentar seg. Blikket utelukkende festet på meg, og han sier: "Son, you are in great danger. Repent and come home." Og jeg blir så sint igjen, og ber han om å ryke og reise. Og han forsvinner, kommer tilbake en tredje gang, samme scenario gjentar seg. Jeg viser han bort, men i det øyeblikket jeg viser han bort, så går det opp for meg at, oi, du har snakket med noen som er større enn deg selv. Og så snur jeg meg rundt som dette og skal rope han tilbake, så var han bare sporløst vekke. Derfor var det betydningsfullt for meg å påpeke at det var på en stor åpen plass vi var samlet, meg og denne venninnen var denne kvelden. Og det var sent, og det var ingen folkemengde han kunne forsvinne inn i, ingen husdyrne han kunne runde. Og når jeg senere ble født på ny, kjære forsamling, og begynte å grave og studere Guds ord, for jeg fikk en sånn ekstrem hunger etter å fordype meg i Guds ord, og jeg en dag leste Hebreerbrevet 1,14, hvor det står at engler er tjenende ånder som sendes ut for å tjene dem som skal arve frelse, da sa det bare kabum i mitt indre. Og jeg visste at jeg bare visste at den kvelden så hadde jeg et personlig møte med et Guds sendebud som var sendt ut for å så et ord ifra Faderen selv inn i mitt hjerte. Halleluja! Er du klar over en ting, kjære forsamling? At den åndelige verden som omgir oss er mye mer virkelig enn det som vi kan ta på, se og lukte. Og vi har engler som strider for oss mot mørkets krefter. Og når vi er samlet her, sånn som vi er nå i, nå blir det snart ettermiddag, så er englene her også og tar del i lovsangen og i lovprisningen. Halleluja. Og nå sier jeg ikke dette her som noe kritikk av vestlig kristenhet, men jeg har oppdaget en ting, og vet du hva det er? Vi er så blinde for den åndelige verden. Vi kristne i dag er blitt fryktelige
sekulariserte på et vis. Vi ser ofte ikke den åndskampen som omgir oss. Hvordan djevelen er i ferd med å bryte ned samfunnet rundt oss. Og vi ser ofte heller ikke at Gud har sine engler som ønsker å intervenere gjennom de hellige bønner. Men jeg tror det er i ferd med å forandre seg. Jeg tror vi er på vei inn i en tid hvor Gud skal åpne øynene til sine hellige, slik at vi ser åndskampen som omgir oss, og han skal sette oss i stand til å være med og kjempe denne kampen inntil Jesus kommer. Er det noen som tror Jesus kommer snart? Halleluja! Åh, takk og lov! Leif Solheim, jeg har sagt dette mange ganger, men han sa når det var snakk om Jesu gjenkomst, Remi, er det ikke underlig? Når du snakker med folk om Jesu gjenkomst, så er det så mange som responderer meg, nei, uff, nå må vi snakke om noe hyggelig. Og så sier Leif til meg, det er jo det samme som om du skulle gifte deg neste helg. Og så er du og meg sammen, og så, vil jeg prate med deg om bryllupet ditt, så skal du svare, nei, uff, nå må vi snakke om noe hyggelig. Ser du bildet? Det er så utrolig godt sagt. Jesu gjenkomst er vårt salige håp. Amen. Skal vi skrape sammen til et amen for det? Amen. Det er godt at ikke du sover. Halleluja. Så Jesus kommer snart, og det er vårt salige håp. Oi, hvordan havnet det der? Ja, den åndelige verden som omgir oss. Gud skal åpne våre øyne, slik at vi kan engasjere oss i åndskampen som pågår i vår tid. Så jeg hadde dette møtet med denne engelen, og det vet jeg at var svært betydningsfullt for min senere frelse. For noe ble plantet hos meg, som senere førte til liv. Og jeg skal ikke gå inn i alle detaljer, men det er en ting som jeg har lyst til å ta med meg. Jeg husker at en tid etter dette, så var jeg på en kafé i Bergen, som drev med evangelisering blant rusmisbrukere. Og når de hørte at jeg hadde tro på Jesus, så ble de veldig ivrige etter å be til frelse med meg. Og intensjonen er god. Men problemet var bare at denne karen som står foran deg, han hadde en intellektuell tro, og hadde aldri hørt ordet omvendelse foruten når denne engelen sa det, og visste ikke hva det betydde. Så når de ledet meg i frelsesbønn, så ba jeg frelsesbønnen på lydig vis, men jeg gikk ut derifra like ufrelst som når jeg hadde kommet inn der. Fordi jeg hadde ikke fått høre om omvendelse. Og Bibelen er klokkeklar på det faktum at omvendelse er helt avgjørende for frelsende tro. Omvendelse kommer alltid først. Og så jeg ble dessverre bare en religiøs synder på det tidspunktet. Men når jeg senere kom inn på senter, som det vraket jeg var på det tidspunktet, da fikk jeg et dyptgående og livsforvandlet møte med den oppstandende frelser og Herre. Du ser, jeg hadde vært der noen dager, og jeg var et vrak. Svetten rant, kroppen ristet, og jeg var så full av skam, fordi at jeg ikke hadde noe å døve alle disse negative følelsene med. Og jeg hadde så mye stemmer i hodet som fortalte meg hvor håpløs jeg var. Og som fortalte meg liksom at du har ødelagt livet ditt for alltid. Det er ingen løsning for deg. Det er ingen håp for deg. Og jeg trodde på disse røstene. Og jeg var egentlig på nippet til å reise fra senteret. Men så var det en kveld at jeg bestemte meg for at jeg skal gå på en sånn kveldssamling som de har der. Og denne samlingen bestod typisk av bønn, lovsang og bibellesning. Og jeg kommer inn der med hodet ned, som sagt, der, full av skam, rister og svetter, og satte meg ned på en stol. Og han ene som var på jobb den kveld, han så tilstanden min, så han spurte meg forsiktig om de kunne få be for meg. Og jeg var jo pip åpen, hadde ingenting som holdt igjen. Og jeg sa, ja, vær så god, be for meg. Jeg var desperat, for å si det rett ut. Og han kom og stilte seg bak meg, og så lå han hendene på skuldrene mine, sånn som dette. Og så begynte han å be for meg på sitt morsmål.
Og etter hvert så gikk han over til å be i et språk som da den gangen var fremmed for meg. Selvfølgelig tungetale. Og jeg kommer aldri til å glemme det, men når han ba i tunger, så bare visste jeg at han har noe som jeg ikke har. Jeg visste at det var virkelig. Jeg visste at det var sant, det som kom ut av denne mannen. Og etter hvert så gikk han over til å be med mye større autoritet. Jeg mener, han gikk virkelig inn i striden. Halleluja! Og han konfronterte noen ting. Og atmosfæren i rommet forandret seg. Og i neste øyeblikk så kjenner jeg at jeg får et personlig møte med en person. Det var en varme som kom over meg, som traff meg her i hodet. Jeg kan levende forstå hvorfor Bibelen beskriver den hellige ånd som varm flytende olje. For det var akkurat slik det føltes. Og denne varmen treffer meg i hodet og forflytter seg ned gjennom hele kroppen min. Og mens dette pågår, så blir jeg løst sånn ifra svettingen. Blir løst fra denne ukontrollerbare ristingen. Og virkelig får et sterkt møte med Gud. Og i neste øyeblikk, så bare faller jeg sammen, eller bryter jeg sammen. Det var en demning på innsiden som bare brast løs. Og jeg begynte å hulkegråte. Jeg hadde ikke grått på aldri så mange år, men jeg fikk et personlig møte med Gud og med hans kjærlighet. Og jeg var helt utrøstelig der i flere minutter. Det hørte sikkert helt forferdelig ut for de som var til stede, all den innestengte følelsen som kom ut der. Og som sagt, det pågikk i flere minutter, og så hører jeg en røst i mitt hode som sier, «Nå ser du dum ut, Remi. Nå sitter du her og gråter foran masse folk.» Og så var det noen som bare stengte kranen, og opplevelsen opphørte. Men hør en ting. Jeg fikk et personlig møte med den oppstandende frelser og Herre. Og fra den dagen av så var det noe håndgripelig. Og nå kan du forstå at nå var det noe som var tent. Og nå vil jeg bare vite hvem er denne mannen. Så jeg fortsatte å lese i Bibelen i dagene som kom, hørte på bibelundervisning. Og mens jeg hørte på bibelundervisning noen dager senere, fikk jeg et nytt møte med Gud, og jeg kom under en heftig synsoverbevisning. Jeg kommer aldri til å glemme den følelsen. Jeg ble så overbevist, og jeg visste at jeg er fortapt. Jeg visste at jeg var fortapt, og jeg visste at det var fullt ut rettferdig. Og jeg kom inn på rommet mitt, bøyde kne for Gud, og jeg begynte å bekjenne synder, ettersom den hellige ånd viste meg. Og det forunderlige, det var at den hellige ånd viste meg ting som jeg hadde glemt. Ting som var helt fullstendig vekk fra min bevissthet, kom nå plutselig opp i bevisstheten. Og jeg måtte bekjenne det. Og jeg gikk og kvittet meg med alt som var relatert til det okkulte, rett ut i søppelkassen og kastet det. Jeg bare visste at det var urent, forbannet gods. Og da, venner, ble jeg født på ny. Jeg fikk nåde. Gud hørte mine bønner. Og jeg ble født på ny. Priset være Gud. Men det som var det forunderlige, det var det at problemene mine var ikke over. Faktisk, de ble intensivert etter at jeg ble født på ny. For den første kvelden jeg gikk og la meg, så kom demoniske vesener inn i mitt rom. Og jeg hadde en sånn out-of-body experience, som vi sier, altså ut av legeme opplevelse. Jeg skal ikke gå inn på detaljer, men det var forferdelig skremmende. Og de visste hvor jeg var, hvem han var, han som drev senteret. Jeg ante ikke hva han het, men det gjorde de. Og dette skremte meg noe ekstremt. Så den natten, så måtte jeg sove ved siden av nattevakten, altså på et rom ved siden av, fordi at jeg var så forskremt av opplevelsen jeg hadde hatt. Og dagen etterpå, så satt jeg i en sånn samtale med han som drev senteret, og han ville vite hva som hadde skjedd kvelden før, for det var jo skrevet om dette i rapportboken.
Og han stilte meg spørsmål, men det var bare én ting som gikk på repeat i mitt indre. Jeg må bli døpt. Jeg må bli døpt. Jeg må bli døpt. For du forstår, jeg hadde fått fatt i en bibel når jeg var i rusmiljøet. Og jeg hadde så smått lest om at mennesker som kom til tro, lot seg døpe. Jeg ante ikke betydningen av det. Jeg ante ikke at hva dåpen rent teologisk sett utretter. Jeg bare visste at jeg måtte bli døpt. Og jeg håper jeg ikke støter noe, men jeg takker Gud for at jeg ikke visste at det var en teologisk konflikt i menigheten om hva som er rett dåpssyn. For meg var det bare at jeg måtte begrave hele det gamle mennesket. Så jeg sier til han som jeg satt i samtale med, du må døpe meg, du må døpe meg. Og han responderer, ja da, det skal vi ordne, men du må vente en uke. Og jeg fikk jo sånn skikkelig sånn her tegneserie, gang. En uke, jeg må bli døpt nå, for det Gud skal sette meg fri. Og han hadde jo sine gode argumenter for at jeg måtte vente en uke. Men det var den mest forferdelige uken i hele mitt liv. Fordi jeg ble så attackert på nattestid. Og jeg vil bare skyte inn som en liten ting her nå. Bibelens narrativ når det gjelder dette med dåp, er at når mennesker kommer til tro og man ser fruktene av omvendelse, er at de umiddelbart skal døpes. Og dåpene har en stor betydning når det gjelder å innta det nye livet. Og det har vi sett i mangfoldige menneskers liv som vi har betjent for, hvor stor betydning dåpen har. Og når denne dagen kom, hvor jeg skulle få lov til å døpe meg, kom jeg inn i min flotte hvite kjole og gikk opp i døpekommen og ble begravet med Kristus og oppreist med Kristus. Og når jeg kom opp av vannet, så greide jeg bare akkurat å legge hendene over kanten på døpekommen som dette. Og hele himmelen åpnet seg, og Guds herlighet kom ned. Og demonene i meg manifesterte. Og han som døpte meg måtte holde meg oppe for at jeg ikke skulle falle ned i vannet. Og kroppen min bare lå ristet sånn som dette her. Og jeg hang sånn som dette her. Det var sikkert ikke et pent syn for de som så på, men jeg var helt utslått under Guds kraft. Og åndsmaktene kom ut av meg, en etter en. Og jeg ble satt i frihet. Og så ble jeg fylt med den hellige ånden. Og så begynte jeg å tale det språket jeg hadde hørt vel to uker tidligere. Priset være Gud. Det som jeg hadde forstått at han har noe som ikke jeg har. Jeg fikk det nå også. Og ble totalt løst fra det gamle livet. Fra okkultismen. Har aldri tenkt tanken på å ruse meg eller noe som helst. Løst i et nu av Gud. Etter at jeg ble døpt. Priset være Gud. Og vet du hva det første jeg oppdaget når jeg liksom hadde døpt meg? Det var måten jeg pratet på. Jeg bannet ikke lenger. Jeg talte ikke blasfemisk. Og det var ikke så at jeg brettet opp ermene for å ta meg sammen, for at jeg skulle bli en god, moralsk og etisk og from kristen. Men det var skjedd en forandring her inne. Og den hadde umiddelbare resultater, nemlig måten jeg pratet på. Halleluja! Hva sier Skriften? At om noen er i Kristus, da er han en ny skapning. Det gamle er forbi. Se, alt har blitt nytt. Og slik var det for meg. Når jeg gikk ut i naturen, så var det som skjell hadde falt fra mine øyne. Jeg så skaperen i skaperverket og var helt overbegeistret over hvor flott en furu og en bjørk var. Over luktene av blomsten på markene var. Jeg har sagt flere ganger at jeg var som et barn alene i en godtebutikk. For jeg så skaperen i alle ting. Altså, det var en dramatisk omvendelse jeg fikk erfare. Priset være Gud. Og jeg må si til Guds ære, umiddelbart fikk jeg en sterk kallsfornemmelse. Ante ikke hva det betydde,
ante ikke hvordan Gud ville bruke meg, men jeg hadde bare en indre forvissning om at Gud hadde kalt meg til noe. Og i dag så står vi delvis i disse ting. Vi ser mennesker bli frelst. Vi ser mennesker bli løst ifra demonisk undertrykkelse, ikke bare på andre siden av verden, men også i Norge. Der er mange som strever med demoniske ting, kjære forsamling, rundt omkring i vårt land. Ukentlig blir vi kontaktet av folk som er desperate, som strever med ting som folk ikke kan hjelpe dem med. Psykiatrien når ikke inn til sånne mennesker. Og vi får lov til å være med og hjelpe dem til frihet. Ære være Gud for det. Vi lever i en tid hvor Gud vil gjenopprette evangeliet og den overnaturlige dimensjonen. Jeg tror på kraftsevangelisering. Amen. Jeg tror at verden skal få se hvem Gud er gjennom kraftsevangelisering. Halleluja. Så det var litt om meg. Nå brukte jeg mye lengre tid på det enn jeg hadde tenkt, men så ble det. Så ta med deg disse nyhetsbrevene der nede når du går. Vi har også en Facebook-side som heter Tilbake til de gamle stier, og YouTube, så du kan se der hvis du er interessert. Det som har vært helt avgjørende for meg fra jeg ble frelst og frem til i dag, det er intimiteten med Jesus. Jeg hørte en gang en forkynner som sa at det kristne livet handler ikke om en hel haug av regler, bud og lover, selv om de har sin plass. Men det handler dypest sett om hvor nært kan jeg leve på Jesus. Og ut ifra den relasjonen springer det fram et nytt liv. Og Paulus sa i Efeserbrevet at han ba om at menigheten i Efesus skulle bli fylt til hele Guds fylde, og at de skulle kjenne Kristi kjærlighet som overgikk all kunnskap. Og det, venner, en hjertesak for meg. For det at jeg tror at det er mulig å leve så nært på Jesus at jeg og du bare smitter av oss av han når vi er ute blant våre medmennesker. Det var det de sa om Smith Wigglesworth, for eksempel. Folk kom i syndenød bare av å være i hans nærhet. Det var ikke noe med han, men det var noe med fellesskapet han hadde med den oppstanden Herre og frelser. Jeg er ikke der, men jeg vet at det er mulig, og jeg ønsker å komme dit. Og jeg kan si for min egen del at jeg vet at det som vi har fått lov til å oppleve i vår tjeneste har med at vi pleier intimiteten med Jesus. For det er salvelsen, venner, som bryter åket. Og salvelsen kommer over et menneske i den grad man tilbringer tid med Jesus. Og jeg har jo nå en taleserie her om Guds rike og de ulike sidene ved Guds rike. Og jeg vil prøve å flette dette inn i denne serien som han har. Og i Guds rike så er det en lov som gjelder, og det er kjærlighetens lov. Og den uttrykker seg på to måter. Først den vertikale kjærligheten til Gud. Dernest den horisontale kjærligheten til nesten. Og den som elsker slik Gud først, og så nesten, er en mann eller kvinne som lever i lydighet mot Gud og i et nært fellesskap med ham. Og dette er ikke noe lovisk eller noe trelldomsaktig, men det er Guds ånd utøst i våre hjerter, eller Guds kjærlighet ved Guds ånd utøst i våre hjerter, som fører oss inn i et sånn type liv. Der kjærligheten til Jesus, for det som han har gjort for oss, driver oss ned på kne.
skaper en stadig lengsel etter mer av ham. Kan du si et amen til det? Venner, det kristne livet er så mye, mye mer enn å komme på et søndagsmøte, enn å høre en preken. Det hele starter i lønnkammeret, i intimitet med Jesus. Ikke bare det jeg sier til ham, men det å være stille og høre hans røst. Det å bli berørt av den hellige ånd, så du bare knekker sammen og tårene triller i hans nerver. Når Guds ånd kommer over meg på det viset, i intimitet med ham, så stopper tid og alt. Og jeg skulle ønske at jeg bare kunne forbli der for alltid. Vet du hva, venner? Gud kan velsigne oss på så mange måter. Med god utdannelse, med god jobb, med god økonomi, med stor familie, med ansiennitet blant mennesker, og så videre. Men det fremste Gud har å tilby, vet du hva det er? Seg selv. Og jeg tror at mange kristne i dag er forblindet av tidens støv, så man ikke ser den største velsignelsen av de alle, som er intimitet med Gud. Dette er motoren i det nye livet. Dette er motoren i Guds rike. Kjærligheten, lengselen etter Gud. Amen. Og i 1. Johannes brev, kapittel 4, vers 7 til vers 11, så sier Johannes noen ekstremt viktige ting. Han sier der, 1. Johannes 4, 7 til 11, elskede, la oss elske hverandre, for kjærligheten er av Gud. Og hver den som elsker, er født av Gud og kjenner Gud. Så her er en prøve for oss alle. Er vi født av Gud, så elsker vi Gud og vår neste. Et ransakende spørsmål. Videre fra vers 8. Den som ikke elsker, kjenner ikke Gud, for Gud er kjærlighet. Ved dette, altså denne kjærligheten som Johannes her taler om, ved dette ble Guds kjærlighet åpenbart blant oss. At Gud har sendt sin enbårne sønn til verden for at vi skal leve med ham, leve ved ham. Hva er det Johannes tenker på her? Jo, i Johannes evangelium kapittel 3, så sa Jesus til Nikodemus når de hadde denne samtalen, at slik som Moses løftet slangen opp i ørkenen, slik skal menneskesønnen løftes opp. Dette er litt sånn fritt parafrasert. Og så sier han i dette kjente verset i Johannes 3, 16, på denne måten har Gud elsket verden. Altså på den måten at sønnen, Guds sønn, ble løftet opp som en soning for all verdens synd, slik slangen ble løftet opp i ørkenen i 4. Mosebok. På denne måten har Gud elsket verden, ved at han ga sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Slik viste Gud sin kjærlighet til hele verden, en gang for alle. Slik ble den åpenbart i historien, ved at sønnen kom til verden. Og i vers 10 så fortsetter han, i dette er kjærligheten, ikke at vi har elsket Gud, men at han har elsket oss og har sendt sin sønn til soning for våre synder. Og det var det jeg var inne på her i sted. Vi elsket ikke Gud først, men han viste sin kjærlighet først. Og ved at vi ble født på ny og tok imot den hellige ånds fylde,
har han utøst sin kjærlighet i våre hjerter og satt oss i stand til å elske ham. Alt begynner med ham. Elskede, hvis Gud elsket oss slik, så skylder også vi å elske hverandre. Og Jesus sa i Johannes 13, «Et nytt bud gir jeg dere.» Dette er den store loven i Guds rike. «At dere skal elske hverandre slik som jeg har elsket dere.» Så han setter en ganske høy standard her. For Jesus var villig til å gi sitt liv for oss alle. Og det forventer han av oss også. Og så sier han videre, «På denne måten skal hele verden se og forstå at dere er mine disipler, om dere har kjærlighet til hverandre.» Og brødre og søstre, det hele begynner med intimiteten med Jesus. I denne intimiteten vokser denne kjærligheten fram. Først og fremst til han, men så til hverandre. Og slik skal verden se at vi er hans disipler. Amen. Priset være Gud. Og Det Nye Testamentet sier ikke så mye om de første kristnes personlige liv med Gud. Vi leser lite grann om hvordan de levde, hvordan de evangeliserte og alt dette her i apostles gjerninger. Og vi kan se lite grann av Paulus sitt liv med Jesus i hans brever. Men utover det så sies det veldig lite om deres intime forhold til Gud og til Jesus. Men i Det gamle testamentet, og særlig i salmene, så får vi et innsyn i hvordan de hellige i den gamle pakts tjeneste, hvordan de levde sitt nære forhold til Gud. Og det er en mann som åpenbarer mer enn noe annet om sitt gudsliv, og det er David. Og det er veldig interessant med David. For når profeten Samuel ble sendt til Isais hus, Isai var jo far til David og hans brødre, så når Samuel fikk se Davids eldste bror, Eliab, så tenkte Samuel med en gang, «Oi, han må det være!» For han var så flott å se på, han var så maskulin og stor og sterk, antageligvis. Men da sier Gud til Samuel, «Jeg ser ikke på det som mennesker ser på.» Gud ser til hjertet. Hva menes med det? Han ser hvorledes mitt hjerte er i forhold til ham. Han ser våre motiv av henne. Han ser lengselen vår. Han ser ikke på det vi er i det ytre, men han ser til hjertet og til motivene som er der. Og David var en mann etter Guds hjerte. Hvorfor var han det? Jo, for han frydet seg i Gud. Han diskuterte ikke Guds ord med Gud, men han bare tok det som det var. Og når vi studerer salmene, så ser vi at David var en mann med dyp lengsel etter Gud og etter Guds nærvær. Faktisk var det slik at når paktsarken ble ført opp til Jerusalem, så frydet David seg i Herrens nærhet. Og han løp rundt der i bar linskjorten sin og danset og hoppet og spratt, slik at hans egen kone Mikael foraktet ham i sitt hjerte. Du kan lese om dette i 2. Samuels bok, kapittel 6. Men David var en mann som elsket Gud. Og jeg vil gi deg noen få passasjer i salmene om David og hans Guds liv. For det er til stor inspirasjon for oss i dag. I salme 27, en velkjent salme, så leser vi fra vers 4 til og med vers 6. Og det er jo David som har skrevet denne salmen. Han sier, «En ting har jeg bedt Herren om, og det lengter jeg etter.» Hver gang jeg leser disse versene, så beveger det meg dypt i mitt indre. At jeg kan få bo i Herrens hus alle mitt livsdager,
så jeg kan skue Herrens skjønnhet og grunne i hans tempel. For han gjemmer meg under sitt dekke på den onde dag. Han holder meg i skjul i sitt tabernakel, og han skal løfte meg opp på en klippe. Og nå skal mitt hode heves over mine fiender som omringer meg, og jeg vil offre gledesoffer i hans tabernakel, det vil si gledesfylte rop. David var en mann som ropte høyt, halleluja, som frydet seg i Guds nærhet. Ja, jeg vil synge, jeg vil lovsynge Herren. Venner, du og jeg har kommet inn i en pakt, som kalles den nye pakt, som er grunnlagt på bedre løfter. De kunne bare komme nær Gud i forgården på et bestemt geografisk sted, mens vi har adgang alle steder i Kristus Jesus ved den hellige ånd. For når Jesus hang på korset, revnet forhenget fra toppen og ned, hvilket symboliserte at nå var veien inn i det aller helligste, altså inn til Guds trone, åpen en gang for alle. Vi kan gå inn der når som helst for å tilbringe tid med vår skaper og med vår forløser. I den relasjonen blir jeg og du livsfarlige for djevelen. Er det én ting djevelen vil forhindre, så er det tiden jeg og du investerer med Gud. For det er i samfunnet med han at vi vokser og modnes og blir det han har kalt oss til å være. Åh, min bønn er at mange i vår tid skal bli dødens forelsket i Jesus. Og jeg pleier å si mange ganger at jeg er forelsket i en mann, men jeg er ikke homofil. For jeg er forelsket i min skaper. Jeg er forelsket i han som døde i mitt sted, men som nå er oppstanden. Og det er ikke snakk om en erotisk forelskelse, men dog så er det en forelskelse. Mitt hjerte banker for ham. Jeg lengter etter ham. Jeg må være sammen med ham. Og når jeg sier dette, så sier jeg ikke dette fordi at jeg tror at jeg er noe sånn voldsomt. Jeg bare sier det fordi at Gud vil at vi alle skal være der. Og når vi er der, så blir vi farlige for djevelen. Amen. David var en slik mann. Han var ikke feilfri. Vi kjenner historien om han. Men han var en mann som elsket Gud, og som lengtet etter å være i Guds nærhet. Er du en slik mann eller kvinne? Eller er du opptatt med dine ting, og så kommer du på møte om søndagen? Jeg sier det ikke for å fordømme deg, men ransak ditt hjerte innenfor Gud. For Gud vil ta deg lenger, min bror og søster. Gud har planer for ditt liv. Du er kalt for en tid som denne, til å være et redskap i Herrens hender. Det er ingen av oss som sitter her inne, som er født på ny, som er kalt til å bare sitte på møter. Vi er alle kalt til å tjene Gud på en eller annen måte. Er du klar over det? Du har noe nedlagt i din ånd som er fra Gud, som du er kalt til å virke i. Og det fødes fram i intimitet med ham. Amen. Amen. Et par eksempler til. I Salme 65. Så sier David ifra vers 5 og vers 6. Salig er den du utvelger til å komme deg nær, så han kan bo i dine forgårder. Vi skal mettes med det gode i ditt hus, i ditt hellige tempel. Med fryktinngytende gjerninger i rettferdighet skal du svare oss.
vår frelses Gud, du som er tilflukt for alle jordens ender og for de fjerne hav. Amen. I Johannes 1,14 så står det om Jesus at ordet ble kjød og tok bolig iblant oss, og vi så hans herlighet. Dette ordet bolig er det greske ordet skino, som direkte oversatt betyr tabernaklet. Når Jesus ble kjød, så ble han det tabernaklet som tabernaklet i den gamle pakt pekte frem imot. Tabernaklet var et forbilde som prefigurerte Messias. Så når salmene taler om det å komme til tabernaklet og offre, så viser det oss hvordan vi kan komme til Jesus, offre våre bønner, våre takksigelser og våre lovprisninger innenfor Guds nærhet. Fordi at alle Guds løfter, så mange som de er, har fått sitt ja og sitt amen i Kristus Jesus. Og Gud er genuint interessert i hver enkelt av oss, brødre og søstre. Jeg pleier å si at Gud har ingen favoritter, han har bare favoritter. Og det er mange som tenker at, å, se på hun predikanten der, eller se på han, å, han er så begavet og har en sånn salvelse. Hør en ting, de har fått det i intimitet med Jesus. Det er ikke noe som bare datt ned ifra himmelen, men de har brukt tid med Jesus. Så det finnes ingen begrensninger for dem som søker inn til ham og bruker tid alene med ham. Amen. Kan vi spleise på et amen for det? Eller var du uenig i dette her? Det er motoren i Guds rike. Intimiteten med Jesus. Det dobbelte kjærlighetsbudet. Og så vil jeg gi deg et par eksempler til fra salmene. Det er ikke David som har skrevet dem, men det viser oss allikevel noe av intimiteten i det personlige Guds liv. Salme 85. Skal vi se? Unnskyld, salme 84. Salme 84. Og vi skal lese fra vers 2. Til og med vers 6. Hvor kjært er ditt tabernakel? Husk at Kristus er vårt tabernakel. Hvor kjært er ditt tabernakel, hærskarenes Herre? Min sjel lengter, ja, tæres av lengsel etter Herrens forgårder. Se på dette. Her er det Koras sønner som beskriver en slik lengsel, at sjelen tæres av lengsel etter Guds nærvær. Mitt hjerte og mitt kjød roper etter den levende Gud. Jeg må bare få igjen minne, dette var under den gamle paktstjeneste. Ikke for å degradere den på noen måte, men vi er kommet inn i en pakt som er grunnlagt på enda bedre løfter, hvor vi kan gå inn i det aller helligste. Hvis de kunne leve sånn, tenk på hva som er tilgjengeliggjort for oss. Og så fortsetter han i vers 4. Selv spurven har funnet et hjem, og svalen et rede, der den kan legge sine unger. Dine altere, hærskarenes Herre, min konge og min Gud. Salige er de som bor i ditt hus. De skal alltid prise deg. Salig er det menneske som har sin styrke i deg, de som har fått pilegrimsveien lagt ned i sitt hjerte. I lys av den gamle pakstjeneste tales det her om de som tre ganger i året reiste fra de ulike stedene i Israel og opp til Jerusalem for å feire høytidene. I den nytestamentlige forstand tales det om de som vet at de er utlendinger, fremmede i denne verden og bare er på gjennomreise. De som ser frem imot den stad som har Gud som grunnlegger og bygningsmann.
Amen. Og derfor sier han, spurven har et sted den kan legge sitt rede. Men jeg, Herre, dine altere. Dette var en med en dyp, dyp lengsel etter den levende Gud som var på gjennomreise i dette livet. Og for min del, elskede bror og søster, mitt hjerte er grepet av Messias. Mitt liv er Kristus. Og jeg vet at jeg er en utlending og en fremmed i denne verden. Denne verden har intet å tilby meg, for å være helt ærlig med deg. Men Jesus, han er mitt hjertets begjær og lengsel. Og vet du hva jeg lengter etter? Jeg lengter etter å se en forsamling som reiser seg i vårt land i dag. Med Kristus hengivenhet, med Kristus lengsel. Med en forsamling som gråter innenfor han. En forsamling som roper, Jesus, frels, vi trenger deg! Jeg må si det rett ut. Jeg er lei av død religion. Jeg vil ha Jesus. Jeg vil se et folk som reiser seg med lengsel. Et folk som sier, å Herre, jeg må ha deg, eller så dør jeg! Amen! Jeg beklager at det er så direkte, men jeg bare må få det ut. For Gud venter, venner. Han venter på et folk som vil reise seg, som bare lengter etter ham og ham alene. Det er det han venter på for å gjøre sine gjerninger i denne tid. Tror du det? Amen. Et folk som har fått pilgrimsreisen nedlagt i sitt hjerte. Halleluja. Og til slutt her, i salme 100, så står det, Jesus, salme 100, vers 1, rop av glede for Herren hele jorden. Vet du hva jeg har oppdaget? Når jeg kommer sammen med afrikanere, eller jeg var nylig på Filippinene også. De roper av glede. Mens vi noen av våre møter, så skulle du nesten tro du var i begravelse. Men de roper av glede. De danser, og de fryder seg innenfor Gud. Og det er en genuin lengsel. Hvor er den lengselen blant oss i dag? Når vi kommer på møter, jeg sier ikke at alle må være sånn, så er det meningen at det skal boble. Så er det meningen at de sammen skal opphøye Jesus. Og den hellige ånd faller og drar på menneskene rundt oss. Amen. La ikke noen ta fra deg gleden i Herren. For den er vår styrke. Og han fortsetter. Tjen Herren med glede. Kom fram for hans åsyn med jubel. Mange de kommer liksom, Gud, jeg tror at du hører meg. Jeg kom frem med frimodighet. Takk Gud at du hører meg. Takk Gud at jeg er renset i blodet. At jeg kan komme med frimodighet. At jeg kan påkalle ditt navn, fordi du har renset meg i ditt blod. Amen. Det er en stor vesensforskjell hvordan du kommer frem for Gud. Jeg sier ikke at alle må stå og brøle sånn som jeg gjør. Ikke misforstå meg. Men kom med frimodighet. Kom med glede. Kom med forventning. Og så står det videre. Kjenn. Kjenn at Herren, han er Gud. Det er han som har dannet oss, og ikke vi selv. Vi er hans folk, og den jord han røkter. Og så kommer jeg til kjernen som jeg vil avslutte med her i kveld. Husk, Kristus er vårt tabernakel. Gå inn gjennom hans porter med takkesang. Det vil si inn i Guds nærhet. Og inn i hans forgårder med lovprisning. Pris ham og lov hans navn. Når jeg og du kommer nær med takksigelse, og med overgitt lovprisning får vi audiens inn
i det aller helligste. Amen. Og når Guds ånd kommer over oss, så finnes det ingen begrensninger for hva vi kan be om. Priset være Gud. Så gå inn gjennom hans porter med takkesang og inn i hans forgård med lovprisning. Pris ham og lov hans navn. Venner, Gud venter på et folk som reiser seg i lengsel etter ham i denne tid. Gud vil ha et folk som kan bære hans herlighet. Det står i 2. Korinterbrevet om den gamle paktstjeneste hadde herlighet. Hvor mye rikere på herlighet skal ikke da den nye paktstjeneste være? Amen. Og det hele begynner med min og din relasjon til ham. Vår lengsel etter ham. Da er det ingen begrensninger for hva Herren kan gjøre iblant oss. Gud søker et folk i denne tid som elsker ham av hele sitt hjerte. Amen. Amen. Har du et budskap? Vær så god. Takk, Jesus. Korabrasindia la brania si bruschinia sinia. Luria la brania rabrasinia la bushiana mandia. Rusia kinia la brossia kinisia. La brasiniania si rabandia. For jeg er Herren deres Gud. Jeg taler til dere i dag. Ikke for å trykke ned eller for å fordømme, men fordi jeg har store planer i denne tid. Jeg kaller mitt folk på dette sted og i dette land til å vende tilbake til den første kjærlighet. For jeg har til hensikt å åpenbare meg i denne tid på en måte som ikke har vært sett før. Jeg skal utøse av min ånd, men først må min menighet være rede for å ta imot det som jeg har tenkt å gi. Så kom du, mitt kjære barn, inn i min nærhet. Bruk tid med meg, for der i ene rom så vil jeg tale til deg. Jeg vil hviske hemmeligheter i ditt øre. Ja, jeg vil istandsette deg, og jeg vil dyktiggjøre deg. Og min menighet skal få lov til å reise seg i denne tid, i det nære forholdet med meg, for jeg skal bruke henne. Hun skal få se mine gjerninger i denne tid, for jeg skal ryste dette landet, og det er mange som skal høstes inn av denne grøde i denne nasjonen, sier Herren Gud. Korasikeria sambra sikinia, rasia brusikinia sikinia, labrusenia sikibrusambru sikinia, labrusikuria sikinia sambria sikinia, rubra sikinia sabra sikinia. Amen. Åh, hvor jeg lengter etter deg, min kjære. Jeg har frelst deg til samfunn med meg. Jeg lengter etter å være sammen med deg. Jeg lengter etter at du taler til meg, og at jeg kan få tale til deg. Du er høyt elsket, min sønn og min datter. Kom nær til meg, for det er så mange ting jeg vil si deg. Begynn å forvalte din tid på en annerledes måte. Fordi jeg vil istandsette deg for en tid som denne. Reis deg, kom meg nær,
og hør hva jeg har å si, for mine ord er i sannhet liv. Derfor sier jeg dere, se, jeg har satt foran dere i dag livets vei og dødens vei. Velg da livet for at dere skal kunne leve. Amen. Igjen sier jeg dere, jeg lengter etter hver enkelt av dere. Kom inn i ditt lønnkammer, og der vil jeg ha måltid med deg. Der vil jeg tale til deg. Der vil jeg åpenbare meg. Plei intimiteten med meg. Der er så mange ting jeg vil vise deg. Og jeg lengter etter hver og en av dere. Mine barn, mine sønner og døtre. Kom nær, for jeg skal gjøre store ting i denne tid. Amen. Halleluja. Og mens disse lovsangerne nå leder oss i en sang, la oss reise oss opp. Og la oss bare vente litt på Herren. Og hvis det var noe i budskapet, eller i den tydningen som ble gitt, som talte til deg. Responder på det. Kom frem til forbønn. Og hvis det skulle være noen her i dag, eller noen der ute som ikke kjenner Jesus, for alt i verden blir forsonet med Gud i dag. Ingen vet hva morgendagen vil bringe. Derfor sier skriften, se, i dag er frelsens dag. Amen. Og der du står, ha forventning til Gud at han kan berøre deg og møte dine behov. Og jeg vil også etter hvert at dere som har sykdom og slike ting, kommer frem, for Jesus er vår lege. Og sann mine ord, han helbreder i dag. Han helbreder i dag. Så ha forventning til ham. Ha forventning til ham. Ikke ha forventning til meg eller til et annet menneske, for da blir du skuffet. Men ha forventning til Jesus. Amen.